Men det er klart, jeg har jo den der jækla flausen på NRK Super, som er helt grusom. Greia er at jeg er på NRK Super og skal være gjest, og akkurat da er jeg vel ute med en låt som heter Look Back. Og så skulle jeg synge denne låten på NRK Super. Men den eneste muligheten for å få opptre med den på Super, var å gjøre playback. Jeg gjorde aldri playback ellers. Herregud, det blir varm når jeg tenker på det. Så blir jeg introdusert. Tog nemlig med Look Back. Og så begynner jo låta å gå på TV. Men det er ingen lyd i studio. Try harder. Så det er en låt vi har vært glad i veldig lenge da. Ja. I 1,5 år kanskje. Ja. Ja. Veldig fin han blitt her. Nei, ja. Men... Nei. og det var bare sånn der, åja, så hun driver med playback. Helt grusomt. Så NRK ble jo kjempeflaue og la seg jo paddeflate. Men det var meg de gikk utover. Det var jo jeg som ble dritig ut på TV.